folgenden Video om relasjoner i matematikken. Før du fortsetter, trykk på pause og skriv ned din definisjon av en relasjon. Relasjoner kjenner vi fra det daglige livet. For eksempel relasjoner mellom mennesker, men også dyr, ting og andre objekter kan stå i relasjon til hverandre. Generelt beskriver en relasjon en sammenheng, i vårt tilfelle en sammenheng mellom to objekter. To objekter er et par, som for eksempel søskenpar eller kjærestepar. Vanligvis spiller rekkefølge ikke en rolle, men det er annerledes med relasjoner. Derfor snakker vi om ordnete par, par med bestemt rekkefølge. Tenk deg at du vil på kino. Da spiller det en rolle om du sitter på plass 3 på 5. rad eller plass 5 på 3. rad. Det er ikke det samme. Vi bruker relasjoner for å sammenligne egenskaper. For eksempel hårfarge. Arne og Beate har samme hårfarge, men Charlotte og Daniel har det ikke. Charlotte har samme hårfarge som Fredrik, men Elise er alene. Hva gjør vi nå? Stemmer det ikke at relasjoner beskrives med par? Jo, som matematiker må vi sammenligne veldig nøyaktig hvert barn med hvert barn. En tabell kan hjelpe oss med det. Gjør det før du fortsetter med videoen. For å fylle hele tabellen må vi først sammenligne Arne med seg selv. Han har den samme hårfargen som han har. Arne har også samme hårfarge som Beate. Men han har en annen hårfarge enn Charlotte, Daniel, Elise og Fredrik. Nå fortsetter vi med Beate. Hun har samme hårfarge som Arne og som seg selv, men en annen enn Charlotte, Daniel, Elise og Fredrik. På samme måte fortsetter vi gjennom hele tabellen. Det er til sammen 36 par som man kunne lage av 6 barn. 6 ganger 6 er 36. Men bare 10 par oppfyller relasjonen samme hårfarge som man ser her. I matematikken er en relasjon en mengde av ordnete par. På mengden av disse 6 barn er relasjonen samme hårfarge som mengden av disse 10 ordnete par. La oss se litt nærmere hvilke par denne mengden inneholder. Hvert barn står i relasjon til seg selv. Derfor kalles denne relasjonen for refleksiv. Videre ser vi at til hvert par finnes et tilsvarende par i omvendt rekkefølge. Vi sier at relasjonen er symmetrisk. Nå ser vi på relasjonen lengre hår enn. Fyll tabellen før du fortsetter med videoen. Arne har ikke lengre hår enn seg selv, fordi hårene hans er jo akkurat så lang som de er. Arne har heller ikke lengre hår enn Beate eller Charlotte. Men han har lengre hår enn Daniel. Vi fortsetter gjennom hele tabellen. På mengden
av disse seks barn er relasjonen lengre hår enn en mengde som inneholder 15 ordnede par. Nå ser vi litt nærmere på disse parene. Arne har lengre hår enn Daniel. Og Beate har lengre hår enn Arne. Så har Beate også lengre hår enn Daniel. Hver gang vi finner to par som viser at et barn har lengre hår enn et annet barn, og dette andre barnet har lengre hår enn et tredje barn, så finner vi også paret som viser at det første barnet har lengre hår enn det tredje. Vi sier at denne relasjonen er transitiv. Vi har sett at relasjoner kan handle om likhet, samme hårfarge som, eller forskjell, lengre hår enn. Spesielt når en relasjon handler om forskjell, spiller rekkefølge en stor rolle. En giraff er høyere enn en katt, men en katt er ikke høyere enn en giraff.